Da skal vi slutte med en som stresser offentlighetsloven, som stresser innsynet mye. Det kommunalrapports redaktør Ole Petter Pedersen, som får 15 minutter til å fortelle om praksis. Takk for det. Jeg vet ikke om det noen rikspolitiker i salen fortsatt, eller om jeg helt tatt har vært her, men det med savnetrog, det en politisk stjerne i rikspolitikken, som synes dette viktig, utover i disse festtalene, hvor det jo alltid flott med åpenhet og demokrati. Ja. Jeg skal komme med noen eksempler og noen forslag til hvordan offentlighetsloven nå bør endres i tilknytning til den helt konkrete prosessen som nå i Justisdepartementet. De skal ha ros for å ha hatt et åpent møte her i juni, hvor vi også fikk anledning til å snakke. Denne prøven, denne må man bestå. Hvis ikke man består denne nasjonale prøven i åpenhet, så bør man ikke jobbe i det offentlige. Her er det ett riktig svar, og det selvfølgelig det nederste. Det innbyggerne som eier kommunen, eller også eier staten. Det vi som eiere, det vi som har rett på innsyn i hva som foregår i vår virksomhet. Det det helt grunnleggende poenget. Stortinget ba i 2006, for altså da snart 7 år siden, om denne gjennomgangen. Og de ga regjeringen et flott mandat. De skal nemlig se på om intensjonen om mer innsyn oppfylt. Et fantastisk mandat, og heldigvis så lever vi i et demokrati, hvor det Stortinget som gir regjeringen oppdrag, og ikke omvendt. La oss i alle fall håpe det. Samtidig så ser vi da at akkurat nå så pågår det en veldig viktig høringsrunde som har frist i februar. Den handler egentlig om kommuneloven. Men kommuneloven, offentlighetsloven og flere andre lover går inn i hverandre og må ses i sammenheng. Så her det nå en logisk brist, for nå strammer man altså innsynet kraftig inn, samtidig som man har sagt at man skal evaluere om det gis nok innsyn. Dette handler om innsyn i foreløpige revisjons- og tilsynsrapporter. Dette ting rapporter som fylkesmannen sender til kommunen for gjennomsyn etter å ha hatt et tilsyn i kommunen. Det en revisjonsrapport som sendes til rådmannen for uttalelse, for eksempel, slik at rådmannen skal få anledning til å imøtegå kritikk i den endelige revisjonsrapporten. Her det nå en massiv holdning i byråkratiet for at dette må vi gjøre. Vi må unnta disse foreløpige rapportene fra innsyn, fordi det farlig. Og det så farlig at disse rapportene blir omtalt. Og tenk om det faktisk noen skulle omtale foreløpige revisjonsrapporter, ville være fantastisk bra for journalistikken å få disse debattene fram. Forslaget altså at man skal hemmeligholde alle foreløpige rapporter fra fylkesmannen og kommunerevisjonen. I stedet så må man jo få fakta på bordet og argumentet fra lovgivere. Det altså det at det en fare for at de foreløpige rapportene inneholder feil. Og da kan jo hele den offentlige debatt spore av og bli basert på feil fakta. Som om ikke for eksempel pressen, som omtaler eventuelt disse rapportene, har et selvstendig grunnlag for å kontrollere de opplysningene med trykket. Det finnes, etter meg bekjent, har i alle fall enda ikke blitt presentert for ett eneste dokumentert eksempel på at dette har vært et problem på hverken nasjonalt eller lokalt nivå. Jeg har noen undersøkelser ute for å finne ut om noen andre vet det. Det skal noen forskere til for å evaluere offentlighetsloven, og jeg synes det helt åpenbart at dette spørsmålet, hvis det virkelig et problem, så må man la forskerne som skal være med i evalueringen av offentlighetsloven undersøke dette. Man skal ikke gjennomføre dette i en kjapp høringsrunde midtvinters, noen få måneder før den store evalueringen finner sted. Så får man da se, hvis det faktisk slik, ja, så kan man jo ta diskusjonen om dette viktig å stramme inn, så man kan hemmeligholde disse prosessene i mange måneder ekstra. Og dette har altså hastverk i motsetning til evalueringen. Dette fører til at vi er i ferd med å gå fra en absurditet til en annen. Kommunerevisoren har i dag fullstendig taushet om alle opplysninger som kommunerevisoren får tilgang til i sitt arbeid, enten de omfattet av taushetsplikt i annet lovverk eller ikke. Så dette situasjonen i dag. Når journalisten spør revisor om hva ordfører Hansen sa til revisjonen,
så må revisor svare at han må henvise til sin absolutte taushetsplikt og kan ikke si noe om Hansen ordfører eller ikke. Slik lovverket, og dette tolket av kommunaldepartementet. Det kanskje, man kan si at det dårlig humor og ekstremitet, men slik det. Med de endringene som nå foreslått, så kan journalisten ringe revisor og spørre om å få oversendt rapporten. Og revisor kan også si at nei, rapporten den blir offentlig når kontrollutvalget skal behandle den. Deres neste møte ikke berammet, men det var snakk om at kanskje skulle samles over påske. Og når papirene sendes ut om 4 måneder, så vil han gladelig kommentere saken. Dette selvfølgelig helt meningsløst, og det har ingenting med økt innsyn å gjøre i det hele tatt. Og det en obstruksjon, som noen nevnte tidligere, mot det at vi som eier kommune og stat skal kunne følge med på hva som foregår. Yes. Andre problemer, man kan organisere seg bort fra innsyn, det kjempeenkelt. Vi lagde til og med en sak i kommunal rapport på det, og det var veldig mye lest, og våre lesere jo folk som sitter og administrerer innsyn og innsynsbegjæringer. Man kan trenere klagesaker, og vi har et problem som man nevnte her i sted, dette med byråd, som jo egentlig tror at de regjeringer. Organisere seg bort fra innsyn, det var nevnt en sak som vi kom med her for cirka et år siden. 1044 kommunale selskaper har ingen administrativ ansatte, og da per definisjon ikke omfattet offentlighetsloven, ifølge forskriften vedtatt av departementet. Det da cirka 40% av alle kommunale selskaper. Nå har de bare en egenkapital på 25 milliarder kroner, så det ikke så kjempeviktig. Men dette må man komme til livs. I utgangspunktet så bør man si at alle selskaper er omfattet, fordi at hvis selskapet ikke har aktivitet, så er det jo heller ingen dokumenter å be om innsyn i. Men jeg tenkte nå, la oss komme konstruktivt til møte. Hva om man setter en begrense på omsetning eller egenkapital? Oppfyller man et av disse grensene, så er man omfattet av loven. Det ikke sikkert det noen god idé, men uansett, man må sørge for at de aller fleste av de 1044, de skal være omfattet av loven. Helt åpenbart. Og nå praktiseres dette helt i strid med intensjonen om åpenhet, fordi nå brukes dette veldig bevisst. Vi har sett det selv i saker knyttet til dette konglomeratet, som kollektivtransportproduksjon i Oslo, hvor du har et firma som heter Sporveisannonsene, som selger reklameplass for 100 millioner kroner i året. De har ingen administrativt ansatte, og dermed har de heller ingen, er de heller ikke omfattet av offentlighetsloven. Det kjempesmuttel, og det utrolig enkelt. Det bare å sette ned et nytt selskap, ikke ansette noen, kjøpe administrative tjenester i en helt marginal prosent fra eieren, og så er du ute av offentlighetsloven i det hele tatt. Utrolig enkelt. Så kan man trenere klagesaker, og det gjør da kommuner bevisst. Jeg har ingen annen forklaring, for alternativet at de totalt udugelige, og det nekter jeg å tro, for kommune-Norge består av masse kompetente og flinke mennesker. Det en svarfrist på innsynsbegjæringen, ikke svar på løpet av 5 dager, kan anses som et avslag, og du kan klage videre. En klagesak til fylkesmannen. Ups. Det finnes ingen frist for organet til å svare fylkesmannen på fylkesmannens anmodning om å få tilsendt sakens dokumenter, slik at fylkesmannen kan vurdere om det en klage i det hele tatt. Eller en grunnlag for klagen i det hele tatt. Og det en sanksjonsmulighet for fylkesmannen i forbindelse med fattede vedtak, altså når fylkesmannen har overprøvd kommunen, så har fylkesmannen en sanksjonsmulighet. Men mens saken pågår hos fylkesmannen, så finnes det ingen sanksjonsmulighet. Og vi liker jo å tro det beste om folk, så man kunne jo tenke at jo, men dette er det jo ingen som, sånn vil jo ikke folk ha det. Man vil jo liksom oppfylle intensjonen i loven, slik er det ikke. Praktisk erfaring fra Oslo, som vi ser mye på, og som kanskje derfor får veldig mye pepper, men de framstår i alle fall ikke som noe godt eksempel på det å ønske mer åpenhet i praksis. Dette er smuttelig ut til sin rekke saker. Det kan ta et år faktisk før en sak blir behandlet, hvis den i det hele tatt blir behandlet. Vi har nå et par saker hos fylkesmannen, hvor fylkesmannen selv har konkludert med at vi har gitt opp. Vi får ikke svaret fra Oslo. Byrådene de drømmer om å være regjering. Og man kan si mye bra om byrådet i Tromsø sikkert, men en regjering vil de aldri være for sine 50 000 innbyggere. Det er viktig at offentlighetsloven, eller kommuneloven egentlig, kanskje,
Men det, uansett så må det ikke være noen tvil om at et byråd mye mer et formannskap enn en regjering. I Oslo kommune og i Bergen kommune så sitter det folk og drømmer om å få lov til å være underlagt de samme reglene om innsyn som en regjering. Og jeg beklager, men altså, det inntrykket var helt tydelig etter det møte Justisdepartementet arrangerte i juni, hvor to av de viktigste forkjemperne for mindre innsyn, det var kommuneadvokaten i Oslo og Bergen. Og det helt i prinsipp motstrid av prinsippet om mer offentlighet. Kommuneadvokaten i Oslo har ikke ønsket å føre journal, postjournal, det har han ikke lov til. Og generelt så er inntrykket som avgis, det er det at nei, vi er jo advokater, kommunen er våre klienter, og advokat og klient, det er hemmelig og alt det der og sånn. Da må du jobbe hos McKinsey. Hvis du skal jobbe hos kommuneadvokaten, så må du forstå at det er noe annet enn å være en privatpraktiserende businessadvokat. Og det kan kanskje også komme enda tydeligere fram. I ett år så har vi prøvd å få innsyn i kriteriene til evalueringen av offentlighetsloven som Justisdepartementet har satt i gang. Dette var jo egentlig en helt sånn fillesak, fordi vi tenkte det var interessant å få med oss, og det var interessant for leserne å få med seg hvilke kriterier skal man bruke. Fullstendig ufarlig. Justisdepartementet har da enda ikke klart å svare oss, og nå sist, senest denne uka, så hadde ikke statssekretær Pål Lønseth tid til å snakke med oss for å fortelle oss om dette. Og inntrykket de avgir er jo i alle fall ikke at innsyn og åpenhet er viktig, tvert imot. Og det er når man da oppsummerer Justisdepartementet sin holdning, Kommunaldepartementet sin holdning, KS, hvis administrasjonen tidligere i uka faktisk foreslo, eller i alle fall åpnet for, at revisjonsrapporter skulle være hemmelig helt til kommunestyret behandler de, hvilket gjerne igjen 4 måneder etter at de har vært i kontrollutvalget. Når du ser disse elementene samlet, så er det ikke noe tvil om at det er ingen sentralt i nasjonalapparatet som ønsker mer innsyn. Hvis de ønsker det, så gjør de i alle fall en utrolig lite ut av seg. Og derfor trenger vi noen stjerner i det politiske, rikspolitiske miljøet som kan ta disse fightene og faktisk være der og sørge for at det ikke bare er oss i pressen som står og masse om disse tingene med åpenhet og alt det greiene der. Det er jo så kjedelig, ikke sant? Og man kan jo virkelig lure på hva folk er så redde for. Og da er neste spørsmålet, er eierne virkelig så farlige at du ikke tør å fortelle dem hva som foregår? Ikke sant? For det er eierne som spør. Vi opptrer på vegne av eierne, og det er klart selvfølgelig skal eierne ha innsyn. Mange gode innspill på forenkla 14 og 15 og alt det greiene der, som jo er beklager, men det er... Fordi sånn er det oppsummert. Når noe kan holdes hemmelig, så vil noen alltid holde det hemmelig. Ikke alle hele tiden. Mange som gjør en flott jobb, men i det store det hele så er det så mange muligheter til å holde ting hemmelig, at det bare blir helt umulig. Og det er behagelig, ikke sant? Man får jobbe i fred, man slipper kritikk, og det er ikke noe gøy å få kritikk, selvfølgelig er det ikke det. Men det er jo ikke deg, du personlig som skal få ha kritikken. Og dette er altså da stikk i strid med fundamentet for demokratiet, og her blir det litt sånne store ord, men det er dette det handler om. Det er ikke sånn at statsministerens kontor er utstyrt med en gudegitt kunnskap om hva som er godt for oss som samfunn. Slik er det ikke. Og derfor er også dette mandatet fra Stortinget så kjempebra. Vi skal se på det i forhold til om det har blitt mer innsyn. Jeg gleder meg veldig til å se den evalueringen, og blir veldig glad hvis vi også får se kriteriene. Men husk hvem som er oppdragsgiverne, og hvem som er eierne av disse opplysningene. Takk.